Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag så vi tilbake på Survival Games. Men vi spiller Survival Games Heroes, det Survival Games tirsdag. Og vi spiller mot en del fiender. Vi ikke så veldig mange kvite, det ser ikke ut som i alle fall vi mot så veldig mange. Vi mot, skulle skjønne, 2, 4, 6, 8, og det vel, jeg vet ikke om det 8 chatten eller det. Men ok, anyways, la oss prøve å se hva i alle fall som skjer. Fordi at vi spiller Survival Games Heroes, da har vi tre. Da har vi rundt, skal vi se, da har vi rundt, oi, der får vi noen bra ting, ja. Da har vi rundt 3 minutter med peace. Ok, shit, får jeg bare legge inn seg nå? Får jeg bare legge inn seg nå, så blir jeg dritglad. Ok, jeg gjorde ikke det. Da er det i hvert fall iron chestplate, helmet og iron boots. Wow. Wow, det er det beste på spillet da, rett og slett. Så det beste i minigame-moden her. Har jeg på Quake Pro eller? Nei, jeg har på 95. Har jeg speed 2, ja, ok. Ja, det har du sikkert på Swag Games. Heroes, det har du sikkert. Så da gjenstår det egentlig bare å finne da gjenstår det å finne noen del kister. Vi må prøve å komme oss tilbake til midten etter hvert, siden at det er refill når det er et halvt minutt igjen. Så jeg må spørre hvordan det går med dere, folkens. Det er superartig og superdeilig å være hjemme fra skolen og bare kunne kan føle seg litt fri og bare vil, altså bare slå meg ned og film en video. Det er veldig godt og veldig behagelig. Så vet du, vi har så insane mye med bua. Det er veldig mange bua i hvert fall. Og så mange bua trenger vi så absolutt ikke. Vi trenger så overhovedet ikke så mange bua. Kan vi se, da fikk vi leggings også. Det er kjempebra. Skal prøve å komme oss opp hit nå vi. Skal prøve å komme oss litt videre her også. For at vi må ha de kistene som er ganske bra i, som for eksempel den her. Det er en ting jeg kunne ha trengt som er litt bedre enn veldig masse av det her, det er da et bedre sverd, sånn at jeg kan hitte folk litt hardere og mer. Hvis jeg finner noen sticks nå, så er jeg veldig heldig. Hvis jeg finner sticks nå, jeg tror i alle fall jeg skal begynne å vege meg nedover mot midten. Ser også det en del kista jeg går forbi også. Gi frem bare greier, men da tar jeg meg litt mer iron. Herlig, det er masse iron med i Swag Games Heroes. Litt mer TNT, en KCT med litt biff, og så leggings og bue. Jeg vet, jeg tar med bua bare for å ta med, rett og slett. Jeg skal være så snål å gjøre det. Der fikk jeg bedre sverd, herlig, det var akkurat det jeg lette etter. Og da kan jeg lute tingene her, jeg skulle til å lute tingene her, men det er faktisk ikke noe lurt. For 50 sekunder igjen, vet du, hva må vi gjøre da? Vi må ta på oss gear vår. Så vil jeg ønske lykke til alle sammen som er med i matchen. Kan vi se her, nå er 40, nå blir refill. Shit, det glemte jeg. Eller glemte ikke det, men jeg var ikke så kjapp på den. Kom igjen, 30 sekunder, shit, som refill. Og her er alle sammen selvfølgelig, her er alle sammen. Hvis jeg bare kjapper meg her nå, får jeg i alle fall den der. Ingenting. Nei, nei, og sånn, det var en TNT. Ok, det var ikke det aller beste her, ass. Det var ikke det. Oh, arrows, herlig. Ok, så da er det 10 sekunder igjen. Da er det 10 små sekunder igjen til vi begynner deathmatchen. Ja, jeg har i alle fall litt sånn jeg er veldig spent på hvordan det kan bli. Mistet nettopp. Jeg mistet flintstilen. Herlig, det var den jeg ville ha. Så jeg hadde så mange bua, men kastet alle sammen fra meg. Ok, det, ja vel. Jeg hadde 7-8 bua, men jeg kastet alle sammen fra meg. Og vi har 12 pilare, da må vi få tak oss en bue snarere som mulig, rett og slett. Så skal vi kjøre nå. Ok, skal vi kjøre nå. Nå er det på litt regn nå, det er kanskje ikke aller beste. Jeg skal prøve å få noen hits på den her. Skal vi se, han har følt at jeg er litt for lenge bak her. Han får ikke taket på meg, jeg klarer å slå den. Ok, nå fikk jeg en kontakt med meg i cobweb. Skal vi se om han blir redd for TNT, ja. Sikkert noe av det, eller? Han sikkert så veldig mye unna det, det gjorde han ikke. Nå har vi en halv minutt igjen. Til jeg var så ferdig, men vi tok den i alle fall. Det er supert, og han hadde faktisk ingen bua. Han hadde ikke bua med det. Det var nedtur. Det var ikke så positivt. Ok, så nå er vi mot en T, ja. Ok. Vi har fortsatt ikke bua, det er noe vi trenger virkelig masse. Det er faktisk nå, det er mot 1 vs. 1, 1 vs. 1, og så hvis vi vinner igjen, så vet vi nesten, og så tror jeg vi kommer en ny igjen der. Ok, 5 sekunder igjen, vi har masse liv, vi har første liv ganger doble. Her er i alle fall han her, han har i alle fall noen artige teknikker, ser det som. Ok, det kan være at jeg blir utfordrende.
Ok, jeg fikk faktisk ikke til å plassere den her. Jeg får ikke til å plassere TNT-en for denne runden. Skal vi se om vi får til å ta den her nå. Her får jeg i hvert fall noen fine hits på den. Jeg får ikke til å ta den. Han har 7 av 40 liv igjen, vi fikk ikke til å ta den. Ja, det var nedtur. Det var virkelig nedtur. Det var virkelig nedtur at du ikke fikk til å ta den. Vet du, neste gang jeg spiller Swag Games, det må, da må ikke huske på, dere må huske på det. Husk på at jeg skal skifte luncher for 1.8, synes jeg er en forferdelig dårlig Minecraft luncher til å pipe på. Så, rett og slett, så skal jeg gå tilbake til hubben, og så skal vi se om vi finner en ny match. For jeg hadde litt problemer med å finne, hør du sånn, nå runder jeg bare rett. Den igjen, det var ikke meningen. For jeg hadde litt problemer med å finne en match. Her er 16.24, da kan vi få ta den her. Alright, så hjertelig velkommen tilbake til runde 2 med Survivor Games Heroes. Og vi spiller på Survivor Games 4-mappe. Et classic map som vi har spilt i mange år generasjoner. Men det er revamped, og det er high definition tilvis eller sånn. Ok, så skal vi se her nå. Vi får ta oss noen bedre ting her nå. Får ta oss noen kjappe ting her. Oi, den chestplaten jeg ville ha. Og nå fikk jeg endelig med meg faktisk bua. Det er superbra. Jeg skal bare ta med meg egentlig alt sammen. Skal bare ta det på, for jeg tror ikke det gjør noen forskjell. Om vi har på oss et armor eller ikke, sånn at vi får bedre, dårlige spillere. Vi skal droppe den her, for den trenger vi ikke. Jeg kan ta med den her, og så ta med den der. Springer vi til neste, vet du, så tar vi den her. Kan vi få litt noen epler. Kan vi ta den her i inventoryen, siden den trenger vi ikke. Litt epler trenger vi i inventoryen her nå. Og så kan vi gå videre. Så en ting som er litt sånn problematisk med meg, det er at jeg husker ikke ting, sånn chest routes, sånn, jeg husker ikke hvor enkel kista var og sånn. Og det blir da litt vanskelig for meg. Skal vi se om da fikk jeg fått en Snapchat også, det er stilig. Tusen takk for alle Snapchatene dere sender meg, folkens. Det jeg glemmer helt å si tusen takk for alle de snappene, for dere sender så mye bra snaps og så mye kule snaps. Og jeg blir så glad, og det går bortimot 100 snaps om dagen dere sender meg. Så det er jeg super glad for at dere gjør. Så gjerne send meg snap. Snapchatten min, den er beskrivelsen. Også Nora min med 0. Hvis du ikke orker å sjekke beskrivelsen, så du får pause videoen nå, så får du legge meg til. Hvis jeg har lyst til det. Kan vi se her nå. Der var refill. Ikke noe bra, ikke noe bra. Der har vi leggingsen som jeg har besøkt etter. Og her har vi crafting table som jeg kan ta med faktisk. Men jeg har i hvert fall muten til å crafte noe da. Jeg kan crafte et iron sverd. Legger vi bare et stensverd nederst der. Sånn. Ok, så i alle fall, vi har greit med armor. Jeg synes vi har en grei del ting. Som er da super at vi har. Jeg kommer til å få tak i den her. Og ta med den her, og så bare kaste den ut. Vi trenger den ikke. Ok. Ok, blurrm. Vi er mot I'm Frank. Ok, I'm Frank. I'm Frederick. Hello, how are you guys doing? How are you doing? I'm Frank. Are you Frank? I'm Frederick. Hello. Skikkelig britisk, skulle jeg si, men ikke akkurat britisk. Ok, så nå starter vi. Nå starter vi. 2-1-0. Ok. Ok, du skjønner. Hva skjønner da? Ok, han prøvde i hvert fall til meg på fin stil. Der gikk, hva skal jeg si, pilla rett til noen spilleren. I'm Frank i hvert fall. Og sånn. Skal vi se, vi fikk i alle fall til å ta han. Det er i alle fall positivt. Det er i alle fall positivt. Han var ganske flink, synes jeg. Selv om han lagget ganske mye. Vi har nå 8 sekunder igjen på å ikke feile på noe. Sånn. Så vet jeg han her, ikke den, ikke den. Sånn. Og så må vi... Oi, shit! Ok, vi får nytt liv, ja. Ok, vi får med liv. Ok, sånn da. What? Det er faktisk tingene for han, eller tingene for meg. Ja, ja. Ok, vi skal improve our skills. Det skal vi klare ganske fint. Ved version 4M. Det er da han vi skal kjempe mot. Det er han der på andre siden. Ok. Den er jeg. Ok, han lar seg ikke lure av det der. Skal vi se. Lar seg lure av det der da. Du må vite. Herlig. Herlig. Ok, han... Plukket opp pila med en kompis, så ble det superbra. Ok, nå får jeg ikke til å slå han. Der fikk jeg til å slå han, og der klarte vi å ta han. Herlig. Supert. Det var akkurat det der jeg ønsket ville ha skjedd, skulle du si. Men da kommer vi oss i alle fall en del lenger. Det er en halv minutt igjen, så vi har god tid på å da sortere inventoryet vårt etter på hvordan vi ønsker å ha det. Epplet trenger til å stå masse.
Har väldigt massa av det. Ikke Cookie, ikke Gonja Sprit, ikke Raw Salmon, ikke dem. Ikke Stone Ux, ikke Stensverd, ikke Cooked Fish. Nå. Jeg kan ha det i inventoren min. Jeg kan ha Baked Potato og Pumpkin Pie, det kan jeg også ha. Så da, jeg har organisert i alle fall. Og klarer for Deathmatch her nå. Ok, så jeg gleder meg. Ok, det ikke så veldig mange igjen. Det noen. Det ikke så veldig mange. Jeg tror egentlig vi bare skal springe rett midt med en gang og prøve å gjøre oss litt objektiv og se litt andre. Og vei på hvor vi har enkelte spillerne våre. Det tror jeg kan være en ganske lur strategi som vi kan bruke. Få bruk for i alle fall, og så må vi vel bruke Fridens stil etter hvert som det kommer. Ok. Så jeg må i alle fall begynne å brode med meg. Jeg skal i alle fall prøve å matche folk opp her nå, så de begynner å ta hverandre. Fordi at, ok, vet du, han der kan ta oss ut, egentlig. Han der tør ikke jeg fight imot. Siden han der legger. Ok, og jeg tok han faktisk. Ok, han var ganske lav, han. Han var ganske lav. Det er en greie, han hadde veldig masse ting, ser jeg. Ok. Nå da. Jeg tror jeg for jeg tok litt mye damage på han der. Treffet han to ganger nå, han er veldig lav. Får jeg ta han der, for snill? Han er så lav. Altså, det er snakk om ett eller to skudd nå. Det er snakk om ett eller to skudd. Please, kom igjen, treff en, jeg kommer da. Nei, åh, så bommer jeg. Jeg klarer akkurat å skyve litt fremover dit. Ah, ok, det var ikke meningen. Og der tok vi det. Herlig. Oi, sånn. Hva skjer nå? Han er, tror jeg, faktisk hacket, tror jeg faktisk. Eller, jeg vet ikke. I don't know. Nei, men seriøst da, hvordan klarer han å slå? Han er så langt bak meg, så klarer han å slå meg. Hvordan klarte han å slå meg så langt bak? Han dobbelt litt av meg nesten jo. Ok, kommer oss i alle fall inn hit. Gjør vi du. Skal vi ikke gå og slå den der, nei? Ok. Nå må vi på rømmen. Ok, så følger jeg etter sånn. Ok. Jeg vet ikke om jeg, han er lav eller ikke, men... jeg tror det her er egentlig... ganske GG, egentlig, rett og slett. Ok, han reagerer ganske fort, ass, når jeg holder på sånn her. Han reagerer kjempefort. Skjæra, han reagerer utrolig fort, og det så ut som han der i alle fall hadde aimbot. Det så i alle fall sånn ut. Jeg vet ikke sikker. Det så litt rart ut når han dobbelt litt av meg. Men jeg skal ikke klare. Jeg kan ikke vinne hver gang jeg setter dem hacker eller ikke. Jeg kan ikke vinne hver gang. Sånn er det, bare rett og slett. Så jeg vil si tusen hjertelig takk for så begynner her. Dere får gi han en tommel opp, dere får kommentere, dere får abonner, så får dere ha en fantastisk dag videre. Tusen takk for meg. Ha det bra.